Jakobsen og 9.10. Christian Haugborg. Det ditt race. Vi ser en bra start av Ole Johansen, men så stopper han igjen, og da det Valle. Og så snurrer vi da på Helge Jakobsen. Setter har fått opp farta på Valle igjen, han blir liggende langt bak, så her kan det skje mye nå, men Valle er vanskelig å se når han har fått litt tett her. Ja, Alen Valle, han finnes servert her, det skjedde mye i starten, kommer seg opp på førsteplassen og har føringen her. Og da får vi se da, om du klarer å utmanne tida til Bjørn, eller om det blir lyst til å dra det lengste strået. Ja, Valle passerer 37-35 på Valle, er altså halv sekunder. Haugård altså, hadde mye krav om banen i første runde. Ja, Haugård på en annen, og det er pausen på en tredje. Så bryter Sæther på steg. Ja, Sæther og kjører inn, vet ikke om det er problem med bilen, om det bare var rett og slett lost case. Ja. Det skjedde jo de verste ting i starten i dette hit her. Sæther sto igjen, så det var ingen annen svar. Men Valle kommer nå til passering. Skal vi se om han kjører ut nå. 1.13.50. Ja, Aven Valle kaster den inn i denne her jokersvingen, og skal være forsiktig, ikke komme ut til å løse noe, for det er et halv sekund, det er ikke mye, og det er en liten feil, så er det tapt. Ja. Vi ser nede i sitt regnsving der, og så blir den vel brei, synes jeg. Skal vi se hva han holder til på passering her nå? Så kommer til slikken her snart nå, og så er vi der på 1.49.93. Det er da 87.00 foran Øvergaard. Ja, og hvilken er større bekymmer for alle, så det, han ligger an til å ta det her nå, Ove. Ja, han gjør det, og det går nå mot målpassering her da. Han kommer og har jo dette her da på, nei han gjør ikke det. 2.30.68, 1200-deler bak Øvergaard. Det er Øvergaard som sa ja takk til en omgangsveier, og det fikk ikke noen. Det er det jeg sier. Ja, Teigen, optimist. Ja. Den sangen den stiller stert. Ja, den kom.